Årets andre perrasesong jo klar nå over sommeren, og her tre av de nye deltakerne. Se på det. Det eneste jeg ikke har lyst til å gjøre å virkelig liksom svikte venner, eller liksom... Nei, stryk det. Det ingenting jeg ikke ville gjort på skjermen. Jeg gjør alt for en god historie. Det smeller alltid, liksom. Det den eneste garantien jeg har. Og så drama king. Åja! Kald på innsida, hot på utsida. Personlig så utseende veldig viktig for meg, for det den eneste plassen jeg må bo. Jeg kan ikke kjøre bo, vet du. Det gir jo ikke mening. Jeg vil si at jeg også kanskje den mest alfaen der inne også. Jeg er ikke ofte baserer kanskje for meg på Paradise Hotel, så... Your boy is here. Altså, jeg fikk jo liksom smaken på TV-skjermen i fjor høst. Hei! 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 Jeg elsker å liksom gi av meg selv og by på meg selv, og liksom, jeg kan godt by på meg selv på bekostning av meg for at folk skal sitte hjemme og le, og dette var jo en mulighet til å gjøre akkurat det. Jeg har vært med på Skam. Skam-fansen vet jeg ikke hvordan jeg kommer til å reagere på det. Målet er jo å fortsette med skuespill. Nei, jeg har jo hørt at inne på hotellet at jeg ligner på Benjamin Ingrosso, Chuck Bass og DiCaprio. Ja, litt svenska, nei, altså det er jo hemskt svårt å si, liksom, men det er jo klart man skal være bra når man reser til Mexico. Det blir definitivt litt smaksprøver av det ene og det andre. Folk har jo sex på TV, hytt og pine, men hele landet skal sitte og se på det her, inkludert det mamma og pappa, så det kan være greit at man kan saken. Din jævla satan! Du ville fucking stå med meg! Det er ferdig! Det blir store høyde og lave. Men mange tanker. Men du, denne sesongen har jeg lyst til å se. Oi. Dette merker jeg at... Så du den slikkinga? Det var veldig... Og så han fra Skam, Gitt. Ja, i han alle dager. Han elsker jeg jo. Han kommer kjekk. Fra Skam inn til Paradise Hotel. Kjempeklass, det vet jeg. Skulle jeg få helt blodpropp, jeg? Å, herregud. Jeg blir helt stresset. Og, jeg ble... og Triana griner. Triana! Når hun stod... Ja, det synes jeg var spennende. Og så synes jeg det var veldig spennende. Når hun sto med kopp og bare... Ja. Da ble jeg redd. Jeg ble redd. Ja. Det stakk sånn her, for faen så skummelt. Bare sånn, jeg er drama queen, ja. I den koppen. Herregud! Jesus Christ. Og så kan du synge men, tillegg. Men hva tror du Triana ble så lei seg for da? Ja, sikkert en eller annen som kom med noen sterke historier. Like, I am depressed. Nei, kanskje det var full. Kanskje noen knivstakker hverandre på parseremoni. Eller paljettkjolen fra Sara røyk rett før parseremoni. Jeg vet ikke. Et eller annet skjedde i hvert fall. Jeg vil i hvert fall se på det her. Jeg merker mer positiv enn jeg har vært på lenge. Dette ses det. Ja, skjæl, ass. Når hun lå der og ble slikket, det var veldig spesielt. Nei, Gud. Det var litt sånn brydd.